Dagsnytt klokken 12. Ja, riktig god onsdag. Jeg må si at jeg har enda ikke kommet til hekten etter denne nyheten om at TV 2 nå skal bli en del av NRK-monopolet. Ja, for når staten gir de driftstilskudd på den måten, så er det altså staten som har det redaksjonelle ansvaret. Ikke sant? De stiller jo redaksjonelle krav for å gi dette driftstilskuddet. Så nå blir altså TV 2, det blir NRK-kanal Rask. Så NRK får da kanal 1, 2, 3, Super og Rask. Man ser at jeg ikke er noe humør til noe lange kaffeblogg, men jeg skrev ned dette her. Skrev jeg. Altså, det er det mest absurde forslaget jeg har hørt i hele livet mitt. Altså, nå skal det monteres GPS-er i bilene som skal spore hvor folk kjører i stedet for bomstasjoner. Altså, i utgangspunktet så høres jo det ut som en veldig god ordning da. Men hvordan i all verden skal folk få kjøpt seg kreftmedisin? Uten å bli registrerte. Altså, siden kreftmedisin fremdeles er sånn et hett tema i Norge, så må det være mulig å kunne kjøre en bil til en som forhandler kreftmedisin, uten å få dette registrert hos politiet. For garantert at politiet får tilgang til enhver bevegelse enn hvilken som helst bil gjør i dette landet. Så nei til GPS-overvåkning, som jeg skrev på denne lappen også. Sykkel ukjent i Norge, var det en som sa på radio. Hva planet er det han har bodd på? Sykkel ukjent i Norge, han har aldri hørt om Knudsen. Eller i nyere tid, du har jo han der kommentatoren på NRK-sporten også, da. Han også er jo egentlig en ganske stor stjerne da. Og så har du Dag Erik Pedersen, altså. Og så har du Hushovd, aldri hørt om Hushovd. I tillegg til de store stjernene vi har i dag, så det er det mest dumme jeg har hørt. At sykkel liksom skulle være ukjent i Norge. Men nå er det jo veldig bra at folk har satt i gang med kroneholding, så kanskje det går bra. Vi må se hva det står på denne. Ja, provoserende å ønske en svake krone, ja, det synes jeg. Det er skikkelig provoserende når jeg hører på nyhetene, og de ønsker seg en svake krone. Har ikke vi hatt det vondt lenge nok da? Altså, vi har hatt en euro som har betalt over 10 kroner for i lange tid. Den naturlige kursen for oss, det er jo det som var for en del år siden. Det begynner faktisk å bli lenge siden. En eurokurs på 7,20, det er det som er naturlig. Det er det vi vil ha igjen, en eurokurs på 7,20. Vet du dette? Jeg kommer liksom ikke helt over dette her med staten, altså, som nå skal overta driften av TV 2. Betale masse penger til TV 2, mens de nekter en kulturkanal som er TV og i hele tatt sender programmene sine. Altså, det er så fullstendig for jævla sinnssykt at jeg synes at hele regjeringen skulle vært sparket. Altså, det der er mistillit. Altså, sier de at det skal øke mediemangfoldet. Altså, TV 2 er ikke noe mediemangfoldsbedrift. Det er, TV var det, vi var en kulturkanal. I går var jeg jo Sankti, han skjønte hvor deppa jeg var, så jeg fikk denne flasken her av han. Hvor mange barer pleier du for hele spritflasker hos? Du ser, jeg har jo ikke åpnet den enda da, for, men, ja. Takk, Sankti. Det var en god tanke. Jeg synes det er helt for jævlig. Jeg synes det er helt for jævlig. Luften er for alle. Ikke minst for kunstnere. Som for eksempel Tone Trall og Jon
Jakobsen, som under Stavanger Spekulum i 1991 hadde to fantastiske utstillinger. Dette er Josefsens utstilling, installasjonskunst, ut forbi Rogaland Kunstnersenter på Nytorget. Den heter «La den som føler seg uten skyld vaske sine hender først». En veldig sterk installasjon. Sånn ut som dette tror jeg aldri at du har sett hverken på TV Vest eller TV 2. Det var bare kulturkanalen RTV som gjorde sånt. Se her. Altså, uten oss så hadde disse bildene aldri eksistert. Minne om denne kunstinstallasjonen i anledning Stavanger Spekulum 1981 hadde vært tapt for all evighet. Det er RTV og det er Teipen Media. Dere kan takke for at disse bildene nå ligger på YouTube. Og så kan du selvfølgelig takke meg for at jeg har digitalisert og lastet de opp da. Det er ikke noe som gjør seg selv, det er faktisk veldig mye arbeid. For tiden så har jeg ikke utstyr seg verket, så jeg får ikke gjort mer av det. Jeg trenger en PC som funker, og en grabber for analog video. Det har jeg i og for seg, men det hjelper jo ikke så mye. Toren Trall, hun... Ja, var sammen med Gjert. Hun lagde denne utstillingen, installasjonen. Det ble jo vist samtidig da, på Stavanger Spekulum, ut forbi Rogaland Kunstnersenter, på Nytorget, i 1991. Ja, jeg tror ikke jeg skal si mer enn noe, bare nytt bildene av Torun Trall sin utstilling. Ja, jeg må vel nesten si det at det er Stavanger Spekulum 1991. Denne sendingen er fra Stavanger Spekulum Eksil i 1992, mens bildene av denne utstillingen, altså denne utstillingen som disse bildene viser, det var i 1991. Så er vel den oppklaringen foretatt. Mange har lurt på det på nettet. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også. Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle senestedet har mange flyktveier og ligger høyt og flyktveier.
Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har vi ikke det, så det er sikkert at vi skal redusere. Ja, altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solalufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år, faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for dette du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen 100 beltevåpne. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte Evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band. Hele ingenting hadde vi her. Ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé.
sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superveskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skal skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og det er jo Flamme og Lund Kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Bobbelands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Og igjen så er det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil spille inn etter. Det var NRK, nei det var TV 2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. Have any art, you're pretty much lost. Imagine there.